I like to ski, I like to ski. Nå er vi i Sarvis i skibakken. Vi må prøve å få noe bakken da. Ja. Det er litt sånn tvik hvor det ser så godt. Ja. Ah, dette har gått, ass. Vi var en annen plan. Vi kan jo for eksempel bruke skuter, da. Får vi lov til det, da? Vi kan spørre. Vi bare ringer Johannes. Ja, vi ringer Johannes. Det kan jeg. Ja, du. Gud, du kommer og henter oss med skuter, eller? Vi får ikke opp minnes på. Ja, fint det. Hoppa hvis det ikke går. Ikke være med. Gikk det bra? Det var slutt på en reise opp her da. Hva skjer du over? Gir de oss? Ja, ja. Nei, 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 nei. Vi skal til toppen. Vi skal til toppen. Det er bare toppen som gjelder. Ja, vi ses da. Ok. 2 hours later. Jeg sa litt den og alt sammen. Hvor brukte du sånn tid? Nei, det... Så du har lagt tre, du er, Kristian? Jeg fikk ikke kjøre snøskutter. Yes, da var vi på toppen av skianlegget. Det var vel egentlig det vi rakk for i dag, så... Ja. Da skal vi nedover. Ja! Yeah. If you like it, kind of say subscribe, yeah. Like, and comment down yeah. Below. What should I say? Nah, you can say English. What should I say? What should I say? Hope you like it.